Det skal dreie seg om å lage presang selv til jul, og det har vi jo ofte vært inne på her i fjernsynet gjennom årets, for barn spesielt. Og nå skal vi få se hvordan det ble gjort av Rolf Wesenlund i 1970. Det neste jeg tenkte vi skulle lage i hobbykjelleren i dag, det skal jeg ikke røpe og er for noe. Det skal være en hemmelighet, og det skal du få se etter hvert. Da skal jeg ta vekk denne kaffekjelen, og så skal jeg sette på denne her dunken her. Så tar jeg av det lokket da, vet du. Og her nede har jeg en sånn en raring, skjønner du. Dette her, det skal bli en riktig, en sånn nyttig presang det. Her er det forskjellige slags glassgreier, et sånt, ser du denne her raringen her, med to kuler på liksom. Det er ikke noe du må prøve å jenke til selv. Det er noe du må gå i en spesialforretning og kjøpe. Du kan for eksempel gå i en jernvarebutikk, dem skulle ha sånt nå. Og der bare forklarer du og viser med hendene hvordan du vil ha det. Disse her. Dem er skjøta sammen med noe som vi kaller for gummimoffer. Kan du huske det ordet? Gummimoffer. Dem ser sånn ut, dem. Og dem gjør at dette med rørskjøtene, det blir tette og fine greier. Noen som kaller dem for rørfittings også. Dem er til å holde røra sammen med. Og det gjelder at det blir tett her, vet du, for her kan det bli litt grann et trøkk, og nå skal du se hva vi skal gjøre for noe nå. Nå skal vi ta denne her. Ja, nå lurer du kanskje på hva du får kjøpt disse her. Det får du kjøpt på et vanlig apotek. Og når du går inn på apoteket og sier at du skal ha en sånn en gummimoffe, og han provisoren spør hva du skal bruke den gummin til, da skal du si at det er en privatsak, det er ikke noe han har noe med. Nå skal vi se hvordan vi gjør med dette her, og nå gjelder det om å sette det liksom riktig på plass, da vet du. Da har vi denne på den siden, husk på det, den går til kulene, og så vrir vi hele greia, og så setter vi fast denne nedi her. Dette er bare sånn litt pønt, den har gått i støkket, men det gjør ikke noe. Så skal vi slenge på en sånn liten skvett med noe her, skjønner du. Nå skal vi sette plata på tre, så det går fort. Dette er en sånn spesiell ekspressplate. Så skal vi slenge på litt grann flytende her. Bare en liten dråpe, dette er noe spesielle greier. Og nå er ikke lenge før her, skjønner du, så begynner det å gå rundt her borte. Da må vi bare huske på en ting, og det er at nå fikk jeg en sånn en på neieren også, en sånn liten flisegreie. Her blør det. Da skal du bare bruke en liten sånn papirlapp som du setter på. Det stopper blod med en gang, og det er godt å huske på. Men det var dette her. Det du må huske på nå, det er rett og slett å sette på vann. Sånn kjølevann, som de kaller. Og nå skulle det gå fort her, tenker jeg. Når du begynner å drøppe foran der, da kan du regne med at du har laget en god og brukende presang. Faren din. Og nå tror jeg det er tida. Nå går det liksom rundene her, vet du, i hele systemet. Og så skal vi prøve med en liten kopp her borte, tenker jeg. Om det er kommet ordentlig i gang, liksom. Så skal vi ta en sånn liten en her. Og det blir fint. Dette her var riktig fint, det skjønner du. Se her. Denne tror jeg blir fin, og nå skal vi smake på den.
Den var helt all right, den.